Jeg skal på Javazone 2009, ikke på grunn av, men på tross av det sosiale aspektet. Jeg jobber som driftsansvarlig på en bedrift som jeg ikke interessert i å si navnet på, for å være ærlig, av hensyn til datasikkerhet og personvern. Men jeg kan bekrefte at jeg skal på Javazone 2009, for å være bedre rustet til å gjøre mine arbeidsoppgaver, som stort sett å krangle med de andre ansatte. Så jeg går på Javazone for å få bedre argumenter. Så når du driftsansvarlig, så har du ingen medarbeidere. Du har bare motarbeidere. Det vil si alle som bruker datamaskinen sin i prinsippet en motarbeider av min hovedinteresse, nemlig å holde datasystemet i balanse. Rino? Ja? Du har ikke kommet inn på serveren hele dagen. Nei, det helt riktig, for den stengt i dag. Har du stengt serveren? Yes. Ja, da får ikke jeg jobbet, det. Nei, det får du ikke da. Hvis ikke jeg får stengt serveren, så får ikke jeg jobbet. Så det er ikke noe automatikk at din jobb viktigere enn min, skjønner du? Nei, det skjønner jeg. Ja, bra. Men det litt dumt at jeg sitter en hel dag uten å jobbe. Ja, i like måte. Alle, hver dag, når det kommer noen her og skruer på datamaskinen sin, så bidrar de til å gjøre min jobb vanskeligere. Så jeg har jo en direkte interessekonflikt med alle de andre ansatte her, inkludert arbeidsgiver. Jeg har ikke sagt det noe gærent, jeg driver og forebygger vedlikeholdsbehov. Hæ? Forebygger vedlikeholdsbehov. Ok. Ja, det er helt logisk. Jo mindre serveren blir brukt, jo mindre er sjansen for at det kan skje noe galt. Ok. Mm. Så da må vi bare sitte her uten å jobbe, da? Det er helt opp til deg hva du gjør. Jeg kunne godt ha skrudd på serveren, men du hadde ikke kommet inn uansett, for du har fått nytt passord i dag. Det, okay, hva er det da? Det kan jeg ikke si. Du får det rekommendert brev til uka. Heldigvis så er ikke jeg en sånn type som begynner å krangle med andre hele tiden, men dessverre så har de andre en tendens til å begynne å krangle med meg. Mens jeg bare argumenterer og tar det helt med ro, og det er egentlig en veldig viktig egenskap når du driftsansvarlig. Ja, du holder hodet kaldt. Hm? Du holder hodet kaldt. Holder hodet kaldt? Hva har det med saken å gjøre? At jeg fryser på hodet? Jeg tror vi sier at dette over, jeg. Kontroll, alt, delete.